I dag heter preika, vi skal over til den andre sida. Og vi skal til en historie i evangelia, og vi skal til apostelgjerningene kapittel 12. Og vi vet at mange av Jesus sine læresveiner var sjømenn, og særlig fiskere. De levde av det sjøen kunne gi. Jesus, han var, kan du si, en landkrabbe i utgangspunktet som kom ifra Nazaret, noen mil ifra den eneste ferskvannsjøen i Israel, Genesaretsjøen, og var tømrer av yrke. Men størstedelen av Jesus i tjeneste hadde utgangspunkt i Kapernaum, en fiskerlandsby, og i alle disse byene som lå rundt Genesaretsjøen. Og når de skulle en stad, utenom når de en gang iblant gikk, så tok de båt som de nytta som framkomstmiddel, for da kom de raskt fram til alle disse byene de skulle på. Og en dag skulle de på en skikkelig båttur helt til andre siden av sjøen, på motsatt side. Og da sa Jesus, «Vi skal over til den andre siden.» Så la han seg ned og sov i bakskuta på ei pute. For han visste at når han sa noe, så skjedde det. Han hadde jo vært med i skapelsen og sagt «bli lys», og det ble lys. Og Jesus, han tvilet aldri på sine ord eller på Guds ord. Men midt ute på sjøen, Jam Kineret, Genesaretsjøen, Tiberias sjøen og mange andre kjære navn som vi har på den, så kom det, som vi på nynorsk sier, en kvervelstorm, en virvelvind muligens på bokmål. Men Jesus brydde seg ikke. Han lå og sov. Og læresveinene ble fra seg av undring, og de ble redde, og til slutt vekte de han og sa, «Meister, bryr du deg ikke om at vi går under?» Og Jesus stod opp, ba stormen og teie og vinden å være still, og alt ble blikende stille. Stormen ga seg. Og så kom de fram til andre sida i ei turbofart. Og Jesus forstår lite av det som hadde skjedd. Hvorfor lå ikke de og sov i lag med han? Han hadde jo sagt at de skulle over til den andre sida, og da skjer det. Hvorfor har de så lite tru? Spurte han. Og vi kan jo lure enkelte ganger i vårt tilfelle. Hvorfor er det stormer og vanskelige omstendigheter i våre liv? Jesus har sagt til hver og en, du skal over til den andre sida. Han som har begynt den gode gjerninga i deg, han skal fullføre den inn til Jesu Kristi dag. Jeg skal være med dykk alle dager så lenge verden står. Du skal over til den andre sida, til den himmelske stranda, uansett hva som måtte skje, uansett hva slags stormer som måtte komme, så skal du over til den andre sida. Mange år senere, kanskje omkring 44 år etter Kristus, så ble Jakob, bror til Johannes, kastet i fengsel, og Herodes Antipas, han drap han med sverd. Og når han så at folket ble glad, så arresterte han lederen deres, Peter, og arresterte han, og mest sannsynlig så skamslo han han, han piska han, og han satte fire vaktskift til å passe på han, to soldater utenfor cella, og to soldater inne i cella, en på hver side. Og han hadde lenker rundt føttene og rundt hendene, og så lenka han fast i hver av disse soldaterne. Så Peter måtte ligge der forslått, i lag med to illeluktende, svette soldater på hver side, og han kunne ikke rikke seg av flekken. Ikke de beste omstendighetene for å sove godt. Og Peter visste at selv om menigheten ba for han med bønn og faste, og de visste hva tro var, så hadde Jakob blitt drept. Jakob, som Jesus var like glad i som Peter. Så han rekna kanskje med Gud kunne fri han ut, men om han levde eller døde, så hørte han Herren til. Han så døden sin brottsjø i møte. Men han la seg ned og sov godt, for han visste han skulle over til den andre sida. Og mens han sov i djup og god søvn, plutselig så sto det en Herrens engel og lyste kring om deg der inne i cella.
Men det ble ikke Peter vekt av. Han sov. Så engelen, han måtte puffe Peter i sida og si til han: «Stå opp, kli på deg, ta skoa, knytt belt om livet, skund deg opp og gå.» Og så fall lenkene av han som ved et mirakel. Og dørene åpna seg, og til slutt så var han trygg ute i ei gate, og engelen forlot han. Men Peter, han var så groggy og søvnig at han trodde at det hele var en drøm, og det var først når han var ute av fengselen at han skjønte at dette her skjer faktisk helt på ordentlig. Dette er ikke noe jeg drømmer. Og så går han til et hus der de kristne samla. Et hus som tilhører ei dame som heter Maria, mora til Johannes Markus. Og så banker han på, og så er det ei ung jente som heter Rode som åpner opp. Og når hun hører stemmen til Peter, så blir hun vill av glede og begeistring. «Åh, han er sluppet fri! Dette må jeg gå inn og fortelle til de andre!» Og så glemte hun å åpne opp døra, og så går hun og forteller det til dem. Og så sier de: «Nei, jente, du er fra deg, fra sans og samling.» Og da hadde de søttet der inne og bedt om at Peter skulle bli fri, og så trodde de ikke på hun. Men hun holdt på sitt, og da sa de: «Ja, det må være engelen hans.» Men til slutt så åpner de opp, og så får de se apostelen Peter i levende livet, helt fri. Hva har skjedd med Peter? Han sov like godt i fengselet, bunden fast med lenke mellom soldater, som Jesus hadde gjort i båten noen år i forvegen. Hva har skjedd? Ja, pinsedag har skjedd, den heilage ande har flytta inn i han og åpenbæra for han det han hadde vært med på i disse tre åra som Jesus levde. Og nå visste han at uansett hva som skjedde, så skulle han over til den andre sida, og han frykta ikke. Jo da, han ville nok leve Peter òg, og han syntes nok ikke det var stas med disse smertene i kroppen. Han ville nok være med å spre Jesu rike i mange år til, være i lag med kona og barn og se barnebarn vekse opp. Men redd for å dø var han ikke. Om han levde eller døde, så hørte han Herren til. Han skulle over til den andre sida, til den himmelske stranda. Han hadde det beste i vente, og han sov godt. Hvordan kunne han være så sikker på hva som ventet han på den andre sida? Han hadde jo vært oppe på det heilage fjellet, som vi hørte forrige veke, med Jakob og Johannes, og han hadde sett Jesus forklara sterkere enn sola. Han hadde sett Moses og Elia komme gående, lys levende, og hørt dem snakke med Jesus. Han hadde hørt Faderens røst ifra himmelen buldre som en mektig stormvind og et torevær. Han hadde opplevd at Lazarus hadde blitt oppvekt fra de døde på den fjerde dagen, kom ut av grava. Han hadde sett Jesus stå opp igjen etter at han hadde blitt drept på Golgata-korset på den tredje dagen, og sett Jesus gå gjennom stengte dører. Han hadde hørt Jesus si: «Jeg går bort for å gjøre stand boliger åt dykk, og når de er ferdige, så kjem jeg att og tek dykk til meg, slik at det skal være der jeg er.» Han hadde hørt apostelen Thomas spørje Jesus og sier: «Vi vet ikke hvor du går, hvordan kan vi da vite vegen?» Og han hadde hørt Jesus svare: «Jeg er vegen, sanninga og livet. Ingen kommer til Faderen uten gjennom meg.» Og Peter gikk på den vegen som førte til det evige livet. Det var det de kalte de kristne. Det var de som gikk på vegen. De som gikk på Jesus. Og hvor er Jesus nå? Da kan vi gå til historia om Stefanus, den første martyren, for han var full av den heilage ande. Og når han ble steina, så såg han himmelen åpna, og så ba han: «Far, tilregn deg ikke denne synda.» Og så ser han Jesus stå ved Faderens høyre hand og ønsker han velkommen. Så Jesus er ved Faderens høyre hand, og hvis vi skal være der Jesus er, så må vi også være ved Faderens høyre hand. Og de som far har gitt til Jesus, skal Jesus så visst ikke misse. Han har holdt oss fast med si sterke hand, og han slipper oss ikke, forlater oss ikke. Han skal være med oss like til jordens ende.
Peter gikk på denne vegen i lag med Stefanus. Senere kom Paulus inn på denne vegen. Han som hadde vært med å steine Stefanus til døde. Han fikk møte Jesus, og en gang så hadde han blitt rykket opp i den tredje himmel og sett hvordan det var der oppe. Men han kom tilbake, og han hadde ikke så mange ord han ville fortelle om disse opplevingene, men han sa: «Jeg vil så mye heller bryte opp herifra og være med Jesus, for det er så mye, mye bedre enn her nede, men for dykkers skyld vil jeg bli værende en stund til.» Han som begynte den gode gjerninga i oss, han skal fullføre den inntil Herren Jesu Krist i dag. Vi skal over til den andre sida, der Jesus er, skal vi være. Og det har Jesus sagt om ditt liv, slik han sa det om Peter sitt liv. Derfor sov Peter godt. Derfor kan vi sove trygt i stormen, for vi vet hvor vi skal. Vi skal over til den andre siden, til den himmelske stranda, og være i lag med Jesus, som er det beste. Der Jesus er, skal vi være. Han har gjort i stand boliger for oss der framme, der oppe hos Faderen. I Jesu navn. Du skal over til den andre siden, uansett hva som skjer. Amen.